Når man først ønsker barn veldig sårt og prøver, så går det jo ikke. Ekteparet Louise Angelica og Jon Arne Riise giftet seg i Nordberg kirke i Oslo i mai 2014. Etter bryllupet har paret flere ganger fortalt at de drømmer om å få barn sammen. Våren 2015 kalte Louise Angelica seg selv for verpesyk i et innlegg på bloggen sin. Men overfor seoghør.no røper paret at familieforøkelsen lar vente på seg. For nå vil jeg veldig gjerne ha barn, og Jon Arne vil ha barn. Vi snakker veldig mye om det, så kroppen er veldig innstilt på at det er det vi vil. Men det er klart, da går det ikke helt etter planen. Det profilerte paret er aktuelle i vårens sesong av bloggerne på TV 2 Livsstil, der seerne får et innblikk i det hektiske og glamorøse livet deres. De par siste årene har vært preget av mye reising og stress, ettersom Jon Arne har vært tilknyttet proffklubber både i Kypros og India. Louise Angelica tror at følelsen av stress kan ha innvirket på babyplanene. Når man først ønsker barn veldig sårt og prøver, så går det jo ikke. Og jeg tror på en måte at det er en sånn fase i livet hvor jeg er veldig stresset. Da seoghør.no snakket med paret i mars, var fremtidsplanene deres fortsatt usikre. Nylig ble det imidlertid kjent at de to flytter til Ålesund, fordi Jon Arne Riise har signert kontrakt med Ålesunds fotballklubb. Det innebærer nok at forholdene for familieforøkelse nå ligger bedre til rette, med tanke på hvordan Louise Angelica Riise beskrev parets hverdag i starten av mars. Jeg tror på en måte at når man har et sånt stressende liv, og akkurat i den perioden vi er i nå, hvor vi er litt sånn i kontraktforhandlinger om vi skal hit eller dit, så tror jeg også at det lønner seg kanskje å vente litt til man på en måte har fått brikkene på plass først. Men det er klart, vi håper jo det skjer. Vi har lyst på barn, og ja, vi får bare ta tiden til takke.